Hei, jeg heter Astrid, og jeg jobber i Oljedirektoratet. Og en av de oppgavene som Oljedirektoratet har, det å tilrettelegge informasjon om petroleumsaktiviteten på norsk sokkel. Og nå, for alle dere som elsker kart og jobber med informasjon på norsk sokkel, årets sokkelkart ferdig. Det første sokkelkartet, det ble laget allerede i 1965, og da ble det laget av Sjøkartverket. Oljedirektoratet ble først opprettet i 1972, og på slutten av 70-tallet så begynte vi å håndtere sokkelinformasjonen selv i egne databaser. All den informasjonen som ligger i Oljedirektoratet sine databaser i dag, den har jo selvsagt blitt til med et nært samarbeid med petroleumsnæringen selv. Oljedirektoratet samler og distribuerer ut igjen informasjon i ulike faktaprodukt. Sokkelkartet er ett av de produktene, men sokkelkartet er et snapshot. Det er et øyeblikksbilde av situasjonen på norsk sokkel, sånn som den er den datoen sokkelkartet har fått. Og for live oppdatert informasjon, så viser vi veldig gjerne til Oljedirektoratet sine faktasider og faktakart. Og for deg som vil ta nørdinga enda litt lenger, dette her er såkalt API, eller grenseflate, som det også går an å programmere mot. Og det er jo da du virkelig kan begynne å snakke om at den informasjonen som Oljedirektoratet tar vare på i dag, og tilrettelegger ut i ulike format, både kan være med til å bidra til en mer effektiv ressursforvaltning på norsk sokkel, og kanskje også kan gi din arbeidshverdag litt mer spenning.